Så rett og slett, nå er sommeren bare å komme seg ut, altså på brukerkjent og farlig mye, altså. Ja, så vil du kunne se små rart når du går ut nå, så vil du få frihet for å stille deg med kammer, og så vil du få frihet for å stille deg med vind, så vil du kunne få en enorme mengde med dette koker.